Hallais, folkens. Synes dere at det hadde vært creepy om noen hadde følt etter dere en hel dag? Eller om noen hadde følt med på alt det dere har gjort uten at dere hadde visst av det? Det tror jeg hadde syntes. Men da jeg var liten, så synes jeg det var ekstremt artig å spionere på andre folk. Så i dag så hadde jeg lyst til å dra deg enda litt lenger, og jeg tenkte, enn om vi stalka en norsk YouTuber for en hel dag. Hvilken YouTuber er best å stalke i Norge? Det er virkelig ingen andre enn Sara Høydahl. For hun lager så sykt mye kult innhold om skumle ting og creepy hendelser og fæle ting som har skjedd. Så jeg tenkte at kanskje Sara skal få kjenne litt på det selv. Jeg spurte Sara om hun hadde lyst til å bli med på dette eksperimentet. Og hun syntes det var litt creepy, men jeg tror også hun syntes det var veldig kult, og det er et veldig gøy eksperiment, så hun ble med. Så greia er at Sara vet at jeg skal stalke hun en dag denne uka, men hun vet ikke hvilken dag jeg skal stalke hun. Og det gjør jeg heller ikke helt selv ennå, men jeg har allerede begynt å stalke hun på sosiale medier, og jeg følger med på alt hun legger ut for å se hvor hun er til hver tid og hva hun gjør. Sånn at jeg vet om hun er i sentrum, eller om hun er nært meg, og jeg vet når jeg kommer inn og følger etter hun IRL. Men det skal sies at jeg og Sara har blitt enige om at jeg skal stalke hun denne uka. Så jeg vil bare poengtere at dere må aldri stalke noen, eller følge etter noen, eller komme hjem til noen, eller ringe noen, eller plage noen på den måten, uten at de selv er med og har lyst til å bli med på det. For dette kan være veldig ubehagelig for den personen som blir utsatt for det. Så. Da var det bare det å finne ut hvordan jeg egentlig kan begynne å stalke Sara. Og jeg har jo allerede begynt på sosiale medier og Instagram og sånn. Men jeg har ikke Sara på Snap engang. Det jeg da gjør er å spørre Agnete, fordi jeg har sett på sosiale medier at Agnete og Sara har gjort veldig mye greier sammen i det siste. Så jeg spør Agnete om jeg kan få Snapchatten til Sara. Og når jeg får Snapchatten til Sara, kanskje jeg får sett hvor Sara er på SnapMap. Ok, jeg fikk jo Snapchatten til Agnete, og jeg la til Sara på Snapchat, og Sara la til meg på Snapchat. Og jeg ser hvor Sara er på SnapMap, så denne planen fungerer strålende. Det er bare ett problem. Og det er det at jeg følger med på Sara på SnapMap i ganske mange dager nå, og hun er jo ikke i Oslo. Hun er langt utenfor Oslo. Det er på tide at hun nærmer seg Oslo, synes jeg. Kanskje hun har planlagt det, sånn at jeg ikke får til å stalke hun, eller er nødt til å reise langt for å begynne å følge etter hun. Men jeg gidder ikke. Jeg gidder ikke. Ok, folkens. Dagen er her. Sara er i byen. Endelig på et hotell i byen, og jeg skal stikke dit nå. Så nå skal jeg egentlig bare rushe ut med sakene mine, mens jeg ser hun fortsatt er i byen, og så følger jeg etter da. Sara har ikke lagt ut så mye på storyen sin. Hun har lagt ut at hun er på taket på det der hotellet som de har det eventet på. Men min gode venn Nelly har også lagt ut at hun er på det samme taket, og at hun er på det her høstlanseringen, og litt forskjellig, og ikke minst et bilde med Sara. Og det la hun ut for 9 minutter siden, så det her er perfekt. Jeg tror seriøst at det er 30 grader eller noe sånt, og jeg er glovarm, og jeg har med genser, og nei, det er alt for mye, og jeg skal ut og stalk nå. Da blir jeg en svett stalker. Nå er vi rett at det hotellet. Det taket er der. Jeg er virkelig en skikkelig stalker nå. Jeg tenker vi bare går rett inn og tar heisen til øverste etasje. Jeg er litt smånervøs. Oi. De sto med sånn innsjekkingsskjema for TV Norge der, så jeg bare gikk sånn raskt opp den hele trappa. Jeg bare slang kameraet rundt, og jeg bare... Det er det sykeste. Det er liksom, du må bruke nøkkelkort for å komme inn over alt. Og hva var planen din for å komme opp på taket? Jeg tenker vi bare går rett inn og tar heisen til øverste etasje. Bare gå dit. Ok. Imens vi får å styre inn i der gangene, så har Sara beveget seg til Jernbanetorget.
Hun er på Jernbanetorget. Hun er på Oslo S. Så dit er du til å springe dit nå. Just in case. Jeg skjønner ikke at hun klarte å komme seg ut av det hotellet i det vi gikk inn. Typisk. Hun kan seriøst være hvor som helst her. Det er tjukt av folk her. Hun kan være... Hun er på Oslo City. Hun har flyttet seg til Oslo City. Akkurat nå. Ok, Oslo City, next. Det verste er at det er jeg som er redd nå. Det er jeg som er redd, og det er jeg som jager hun. Men jeg er redd, for hun kan være hvor som helst. Nei. Det er ikke hun. Er det hun? Nei. Nei. Nei, det er ikke hun. Det er ikke hun. Hvor er Sara? Nå ser jeg at Sara sjekker veldig ofte snappen sin. Så jeg har en liten mistanke på at hun ser på snapkartet sitt og ser meg. Faktisk. Tenk om hun går rundt her og vi filmer, vi leter etter hverandre. Sara, hvor er du? Var ikke en av restaurantene i første etasje? Kanskje? Vi fikk den til den. Melly og Sara. Der gikk den. Melly og Sara. Ok, vi må med. Det er så typisk at de var i nederste etasje når vi var i toppetasje. Skal vi se. Nei, men de gikk ut her, gjorde de ikke det? Nå må vi være forsiktig. Kanskje hun skulle over til byporten? Vi så dem i hvert fall. Jeg er veldig fornøyd med at vi endelig så dem. Jeg føler meg som at jeg er tilbake på barneskolen, og vi spionerer på noen, liksom. Du vet at man spionerte på den personen man var litt forelsket i og sånn. Det er det vi gjør nå. Sara er mitt store crush. Sara er på togskinnene. Det betyr at hun kanskje er på vei hjem, eller noe sånt. Jeg må skynde meg å finne henne på en av skinnene. Jeg så at Sara var på et togspor, så nå må jeg bare komme meg ned på et togspor og begynne å se bortover togsporet. Og se om jeg finner. Nå er vi sammen igjen på togsporene. Men nå må vi leite. Tenk om hun går på det toget nå. Det kan hende at det er det toget hun er på. Hvor er det? Nei, nå kjører jeg. Nei! Du må jo sende meg melding, Natalia. Jeg finner ingen her. Hei, gjorde du det? Jeg sto liksom ingen her. I det jeg fant henne. Og jeg akkurat lo. Fersken. I det jeg fant henne, så var jeg sånn, shit, ok. Siden jeg liksom akkurat ikke rakk å få ordentlig tak i henne, så skal jeg sende henne en liten hilsing på Snapchat. Hvilket tog skal du ta? Jeg er sånn særlig skeptisk på om hun i det hele tatt vet at jeg stalker noe. Jeg er litt sånn usikker, fordi hun bare skriver til meg som at det var helt vanlig at jeg var rett på siden av henne. Hun spurte meg, ja, oi, hvilket tog skal du ta? Og så skrev jeg skal ikke ta noe tog, men jeg var på Oslo S da. Og hun bare, oi ja, fordi at jeg var på høstlanseringen til TV Norge, skjønner du? Og jeg bare, Jeg visste jo det. Så jeg skrev bare til henne, åja, kult, ok, så hvordan gikk det? Så nå må jeg bare si at nå er jeg litt sånn usikker på om hun husker at jeg skal stalke henne denne uka. Nå føler jeg at jeg virkelig stalker noen på ekte, og jeg må innrømme at jeg føler meg nesten litt sånn småskitten, skjønner dere? Jeg gjør ting som jeg ikke har lov til å gjøre, føles det ut som. Jeg følte at hun drit lenge, liksom. Natalia har tatt bilder av henne. Hun sa at det gikk bra på høstlansering, og at hun er litt sliten, men at hun skal på visning et sted. Hvor gøy hadde ikke vært om jeg og du hadde vært på samme visning? Her er oppdateringen. Sara skal på visning i sentrum igjen, om en times tid cirka. Og jeg bare, yes, da har vi nok en sjanse til å stalke henne litt når hun er tilbake i byen. Nei. Fikk akkurat mail ifra Splay om at de har snakket med Sara, og at Sara hadde rett og slett glemt at det var denne uka hun skulle bli stalket. Og så skriver de, men tror hun er veldig bevisst nå? Nei. Hei, liksom.
Åh. Og det vei. Altså. Ja. Altså, jeg hadde jo tatt bilde av en jente som ikke engang vet at jeg skal ta bilde av henne. Fantastisk. Fantastisk. Så hun har glemt det, men hun vet det nå. Bolig til leie i Oslo på Finn. Ok, jeg ble helt sykt sliten av å stå, Sara. Og nå, det er liksom 30 grader i Oslo. Plutselig ble det pangvarme. Og jeg går i en tjukk hettegenser og i tighte jeans. Så nå har jeg en liten time på meg før Sara skal på en visning i sentrum. Og da må jeg hjem og bytte om og ta på meg litt mer komfortable klær som ikke gjør at jeg går rundt svett og klam. Ok, hjem, regroup og ut og stokke igjen. Stakkars Sara. Ja, da har vi byttet og regroupet og venter på at Sara skal på visning. Hun er fortsatt langt utenfor sentrum. Tydeligvis, det å være stalker da, det er veldig mye venting. Ja, akkurat. Det inkluderer veldig mye venting, tydeligvis. Hun nærmer seg sentrum. Hun sitter på toget. Shit. Nå er vi sykt nærme. Så jeg lurer på om jeg må gå og gjemme meg litt, da, egentlig. Jeg gjemmer meg bak en reklameplakat. Jeg vet ikke engang når det kommer, egentlig. Du tuller på meg. Hun ser meg så sykt. Korea. Hun har snappet meg. She knows! Hun vet det. Hun vet at det er etter hun. Åh, Korea nå. Nå holder jeg på å lyge. Jeg holder på å si at jeg er på Oslo S. Jeg tar kaffe med Steffen. Hun kan ikke ha trodd på meg, kan hun det? Det virker litt som hun tror på meg. I stedet for en stalker Sara Høydahl-video, så er dette her jager Sara Høydahl rundt om i byen-video. Blir sliten, jeg. Det står fortsatt at du er i en bil, eller en buss da, sikkert. Hvis Sara ser på Snap-kartet sitt nå, så kommer vi garantert til å skjønne at jeg følger etter hun. Ja, er det veldig, veldig tydelig. Nå er vi helt sykt nærme igjen. Vi er rett oppe hverandre. Kanskje det er et til leieskilt her et sted? Det står at vi er på samme sted. Men det kan jo være hvor som helst, fordi med en gang man nærmer seg hverandre på Snap, så blir man bare skviset sammen. Og jeg skjønner ikke hvor hun er. Og skyene begynner å bli veldig mørk. De er helt svart borte her. Det er en ting, det er å stalke noen, men det er det å finne dem du stalker, som er bare helt sånn... Ja. Som at ikke her var creepy nok, og nå skal du begynne å torden og lyn og regn og... Ja, det er en av det andre. Wow, hørte dere det? Hallo? Oi, det var lyn. Hæ? Ja, ok. Oi, shit! Det var rett opp meg. Nå! For en katastrofe. Altså, vi fant henne. Det er jeg litt stolt av. Ja. Men jeg skulle gjerne finne henne en gang til. Ja. Hun gikk forbi. Ok, her kunne hun virkelig ikke vært bedre. Hun er rett bort på der. Yes, endelig. Når som helst
Når som helst kan hun snu seg. Og da ser hun oss. Så det farlig, ikke? Det veldig farlig. Fikk snapp fra Sara Høydal. Hun kommer til å hoppe på den bussen der. Den bussen må vi også hoppe på. Hun snakket om meg på bussen, og hun kikket etter meg på bussen. Jeg tror kanskje hun så meg. Sara hadde akkurat sendt meg en snap mens hun satt på bussen. Der er i dag, din jævel! Å ja, Sara, det er i dag. Jeg følte at det er så sykt lenge nå, til tross for både torden, lyn, og regn, og tog, og sikkerhet, og alt som er i veien. Men hvor du nå? Sara vet at vi følger etter hun på grunn av at hun har sett Natalie. Hun så Natalie med den store linsa. Hun sendte meg snap, og så skrev hun «Der i dag, jeg så hun som filmet». Så hun tror at du filmer med henne. Det er meg som filmer? Ja. Ok. Men det er bare bra, for det kan vi to fortelle. Ja, jeg gjorde det. Jeg snappet den her. Hø? Det jeg som filmer. På grunn av alt tordenværet så får ikke Sara seg hjem. Fordi alle tog er innstilt på grunn av torden og lyn. Og det betyr jo at hun ikke får tatt det toget som hun holdt på å prøve å ta. Og det er jo egentlig perfekt. Åh, det er skikkelig, skikkelig dårlig gjort. She's on to me. For en dag er det her, Marie. For en håpløs dag. Det er helt grusomt. Hei. Jeg har vært så stresset. Har du vært stresset? Ja. Jeg fikk en tilfeldig melding fra en display tidligere i dag. Bare sånn her, herregud, hvordan går det? Og jeg bare... Jeg hadde glemt det. Aner du hvor mye jeg følte av deg i dag? Nei. Og du bare... Skal du bare ta et tog? Jeg bare... Har hun glemt det? Jeg hadde det! Jeg skal være helt ærlig og si at mesteparten av tiden gikk på leit etter deg. Seil? For det å finne deg var jo et mareritt. Vi prøvde å snike oss inn på høstlanseringen. Der! Jeg har ikke merket det helt. Det er så umulig å visste om det. Ja, nei, det gjorde du sikkert ikke. Det, altså, du ser jo at du ikke visste om det. Ja. Jeg sto på linsa med linsa på deg, sånn, kanskje 30 meter unna. Og du så bort på meg, og jeg bare... Du så, visste du at vi satt på samme buss? Vet du hva? Jeg sjekket SnapMap, så ser jeg bare en sånn bil kjørende. Vi var i hver vår bil da, ikke sant? Ja. På SnapMap, så ser vi bare kjører, og så sier jeg til meg, så jeg bare sånn... Hva gir du meg? Han er her, hvor er du da? Ja, for jeg så du kika. Jeg satt rett bak deg. Nesten rett bak deg, sånn der og der, liksom. Hva mener du? Bare... Det er så gøy! Bro, hva mener du? Og når du gikk av, så gikk jeg rett bak deg hele tiden. Jeg gikk bak ryggen din. Og så begynte jeg å torden og lyn og pissregn. Var dere med opp til visningen også? Så klart! Jeg stod for å leide etter deg rundt omkring der. Ja. Åh, det er så sykt at det ikke er i marken din. Åh, så gøy. Da er min stalking over. Åh, takk Gud for det. Åh, takk Gud for det. Det hadde ikke vært gøy hvis det var sånn der, nei. Skal bare stalke deg, ja. Nei, det er ikke lov. Ikke stalk folk, nei, så snill. Nei, ikke stalk folk. Det er veldig ukomfortabelt. Veldig. Så nå, folkens, synes jeg at dere skal hoppe over til Sara.
sin kanal og se alt det spennende greiene hun gjør. Så gå og sjekk ut Sara. Abonner på Sara. Og på FlippKlipp. Og på FlippKlipp. Og så snakkes vi i neste episode. Hei da. Ha det.